Velkommen i studio, Aurora og Odd Martin Skålnes. Takk. Takk. Har dere sovet godt? Ja. Ja, så mye vi fikk tid til, har du lyst til å si. Ja. Hvordan var gårsdagen i Oslo, Aurora? Nei, det var veldig, veldig gøy. Det var veldig, altså det var rart å være på samme festival som vi var for 2 år siden, men som en ganske annerledes artist, antar jeg, med mye mer sanger og mye mer folk. Men det var en veldig rar opplevelse, både stort og lite på samme tid. Og det øya vi snakker om i Oslo. Ja. Kanskje Norges mest hippe, prestisjetunge pop og rock, moderne musikkfestival, kanskje, Odd Martin? Ja, det var absolutt. Det har alltid vært en drøm å spille der, i hvert fall for min del. Aurora vet sikkert ikke hva jeg har sikkert ikke hørt om den festivalen før. Nei. Før 2 år siden. Ja. Men nei, det er en veldig, veldig gøy festival, og det var utrolig gøy å spille. Ja, det var det. Men nå er det Silayas. Og har du drømt om å spille på den festivalen, Odd Martin? Så har jeg ikke det da. Jeg har liksom hørt om dette siden jeg var liten, og det er jo superstas, og endelig kunne kalle seg selv jazzmusiker. Blir du det av å komme der? Nei, jeg tror ikke det. Jeg har aldri... Jo da. Jo, ok. Jo. Hva tenker du om det? Spille på jazzfestival? Nei, det blir kjempekjekt. Det er noe med spillet jeg tror det blir en veldig spesiell kveld med et publikum som setter veldig pris på å være på en konsert. Det er ikke i alle byer folk gjør det. Men jeg tror det blir sånn i kveld, og det blir veldig fint. For det har jo vært utsolgt i månedsvis. Det er over 1100 inne i Maritim Hall stående, så de blir ganske fylt. Mhm. Ja, nei, det er helt fantastisk. Og det er jo ekstra stas å komme på en måte for vår del. Og vi er jo faktisk en god del høgalendinger i denne konstellasjonen. Ja, det må du fortelle litt Ja, om. så vi har jo Paul Inge Vikingstad, som er vår lydmann. Vi gikk på videregående sammen. Og så har du Magnus Skylstad, som er halvt Haugesunder, pappen er fra Haugesund. Og så har vi Tomin Tollefsen, Tourmanager tourmanager. Og så har vi Per Mygland, som er manager. fra Haugesund. fra Haugesund. Så det er en sånn god gjeng. Og så er det jo Odd Martin Skålnes da, Ja. som er. Ja. Definitivt. Ja. Så det synes vi er veldig, veldig kjekt å ha dere her. Men hvordan var det egentlig at dere traff hverandre? Og i det hele tatt fant ut at vi kan jobbe sammen? Ja, det var jo litt sånn setup, på en måte. Spleisete Vi ble giftermål. spleisa. Ja, vi ble spleisa. Arrangert? Arrangert. Ja, arrangert giftermål. Ja, så vi var på samme management, og så lurte kanskje vårt management på om vi hadde lyst til å jobbe sammen og skrive musikk sammen, og jobbe, Ja, men det var vel da, altså rundt da du begynte å prøve deg litt ut som produsent. Ja, jeg hadde akkurat begynt i I studio. slutten av 2012, kanskje. Og det var jo da mitt management fant meg på internett, som man gjør nå til dags. Altså, tror jeg jeg tenkte at altså, noen måneder ute i 2013, så ble vi... Så jeg prøvde å være i studio for Det var litt sånn, hele greia var litt sånn spesiell, fordi jeg hadde jo egentlig i 2013 tenkt at ok, nå skal jeg ikke jobbe med musikk, nå skal jeg bli arkitekt. Og så jeg var liksom søkte på arkitekt bas i Bergen og så videre, og kom liksom i intervjuer og sånn som det, og så hadde jeg akkurat spilt inn soloplata mi, og den likte Geir Luedi da, som er manager for Aurora. Og vi også. Liker det veldig godt. Ja, og så spurte han om jeg hadde lyst til å begynne å jobbe i studio, og så ballet det bare på seg, og så ble det aldri noe med den arkitektgreiene. Det var liksom litt sånn... Ja, heldigvis. Ja. For oss i hvert fall. Ja. Du har faktisk reddet Odd Martin fra å gå fullstendig helt feil i livet. Ja. Tusen takk, trenger Aurora. Odd Martin i musikkbransjen. Ja, vi gjør det. Vet du hva vi skal spille? Det som var den første låten dere lagde sammen, Conqueror. Ja, hvordan ble det til? Det var vel i 2013, høsten. Det var i 2014, Bylarm. Det var jo min første ordentlige konsert med band. Og så visste vi at vi skulle der rundt høsten i 2013. Og da hadde jo ikke så mange sanger som slo an kommersielt sett
på en måte. Så jeg tror jeg skulle prøve å få skrive med litt folk som var flinke. Og så kjente jeg og Martin fra før, og Magnus Skylstad som også var i studio. Og Geir var i studio, min manager, som insisterer at han knipser på sangen, men det gjør han ikke. Men vi lar han tro det. Håper ikke han hører dette intervjuet her. Men ja, det var første sangen jeg skulle skrive med folk. Men det var jo egentlig ganske gøy. Og ja, det ble en veldig sånn glad det ble jo en sånn spontan Det bare skjedde, og vi trodde ikke noe om det egentlig, men så var det litt derfor jeg ble signert av plateselskapene mine. Det var en litt sånn døråpner, for folk hørte at det var litt sånn han er jo litt sånn, han slår, han er jo veldig sånn enkel og har et refreng. Det er deilig live da å ha. Han er veldig gøy live. Veldig glad i motsetning til alt annet jeg har. Conqueror, og det er Aurora, det er Odd Martin Skålnes. Så jeg gjorde en liten sånn sjekk nå, og dette er den mest spilte låten på Radio 102 hittil i 2016. Gratulerer. Nei, oi! Det er gøy. Takk for det. Ja, så det er lite, men godt det også. Så kjekt. Ja, får vi se om det holder helt til mål der, for å si det sånn. Ja. Da følger dere opp der så Bruno Mars og Mark Ronson var i fjor, for å si det sånn. Det var toppen da, for oss som er på tide med norsk års nummer 1 nå. Ja. Ja, det er jo det. Men den låten, når du spiller den, du har gjort det på en god del sånne opptredener som har sittet på TV-show og greier, det tar litt av da. Hva tilstand er du i da, når du freser rundt? Nei, jeg vet egentlig ikke. Jeg er litt rundt meg selv, kanskje. Litt over og litt under, på samme tid. Merker du publikum da, når du gjør den live? Jo, altså det er jo kanskje den låten der jeg er mest ute av meg selv, og ikke så mye inni meg selv, som jeg er på veldig mange sanger vi har. Og det er ganske deilig. Jeg ser på publikum, og det er veldig gøy å kommunisere litt, og synge rett til noen en gang iblant. Det er en veldig gøy sang. Du har til og med begynt å få de til å synge med på det. Ja! Sånn det er kult. Standard, sånn som man gjør. Nå ble jo publikummet gradvis ganske mye større enn det du er vant med. Hvordan føler du nå at du er i stand til å kommunisere med publikum og gjerne, som du sier, få litt ekstra liv og litt sånn digging med deg selv? Ja, altså nå begynner jeg å bli vant til å være ute, sånn med snakking imellom sangene og sånn. Jeg synes det er mye enklere å snakke når jeg er innendørs, foran litt mindre folk. Men jeg husker jo første festivalen vi gjorde etter klubbvinteren. Der har jeg vært bare innendørs show og vært på et turné og sånn. Første festivalen vi gjorde da i Tyskland, når jeg skulle prate imellom sangene. Hva var det? Open Air, når jeg skreik. Fordi jeg hadde glemt hvor høyt jeg måtte snakke for å være ute. Så det var sånn, hallo, sammen godt, så jeg skreik. Jeg trodde jeg måtte skrike veldig høyt imellom hver sang, men det måtte jeg ikke. Så nå har jeg fått litt mer til ro til det, at det går fint å bare prate. Og da er det litt mer behagelig å prate. Alltid like gøy å høre på Aurora snakke mellom låtene, for det kommer alltid et eller annet veldig uforutsigbart. Og upassende av og til. Og upassende av og til. Men så vet jeg at dere har vært en plass, og det er fryktelig mye historie i veggene på The Troubadour i Los Angeles, en klubb som tar bort 600, tror jeg det tar. Ja. Dere spilte 2 konserter der, og der, du kan jo, er det noen av dine helter som har spilt der, eller? Ja, jeg husker i hvert fall, altså Radiohead spilte første gang der. Det synes jeg var litt fett. Og så er det jo selvfølgelig Elton John var jo der først. Før han slo, eller når han slo igjennom. Han slo igjennom på Troubadour, liksom. Ja. Det var jo litt sånn. Nei, så det er Guns N' Roses spilte jo faktisk, eller om de spilte dagen før oss. Yes. For de hadde sånn reunion. Da er jeg overrasket over at lokalet faktisk sto. Hvordan så det ut? Nei, det så greit ut, altså. Ja, men det var jo allerede litt herpa. Det er litt sånn... Det har vært litt band der, du merker det sånn. Ja, man merker det. Ja, men, hvordan lukter det der? Hvordan merker du at du er oi, dette var en spesiell plass? Ja. Nei, det lukter årevis av musikere og øl. Og god stemning, altså øl. Og godt humør, antar jeg. Det kan jo være en god lukt, stort sett. Men det var et veldig bra lokale, da. Altså sånn lydmessig, og det er veldig sånn trerom, på en måte, så det er ganske sånn varm lyd. God lyd. Utenom den viften som står på
på kjøkkenet. Stemmer det. Det var et problem. Det var sånn vifter som står på, som under balladene så ble det litt. Ok, du er vifte i stedet for. Ja. Men hvordan oppførte publikum seg da? For de vet jo inderlig godt, de som kommer der 600, hva de forventer på et sånt sted, liksom. En sånn historie. Det var jo faktisk det var egentlig ikke en god idé å starte turneen i LA. For det gjorde vi. Fordi at der var publikum helt... Ja, de var husker ikke det? De var helt ville. Det var som å... Ja, det var veldig, veldig gøy. Og vi trengte et publikum. Jeg følte de visste at de måtte gi så mye som de gjør til oss, fordi at vi hadde jo akkurat landet i LA dagen før, og var veldig jetlagged og sliten. Og vi opptredde veldig sent på kvelden. Jeg husker jeg sov rett før vi skulle på scenen. Ja, vi var ganske ute. Så vi var ganske ute. Var det da du trodde du så Johnny Depp i publikum? Ja, jeg var veldig trøtt. Så trodde jeg så og så sa jeg det på scenen, og så etterpå var sånn, tenk hvis det faktisk var Johnny Depp. Og da hadde det hadde vært kjempeslemt å henge han ut. Og det verste at Katy Perry satt jo der og prøvde å skjule seg, og så peker jeg rundt der hun sitter, og det kommer jeg også på etterpå at, nei, for hun pleier å komme og se oss av og til når vi spiller i LA. Så da, jeg tenkte jeg henger hun ut også, så blir hun stresset. Mye ting du skal tenke på. Ja, det er mye du må tenke på. Jeg må jo si det der. Det er ikke mange artister jeg har i studio som sier at Katy Perry pleier verden når jeg spiller i LA. Ja. Du er faktisk den første ordet som liksom kan komme med sånn name-dropping på Radio 102, så det er litt grann spesielt, men Katy Perry har jo vært nevnt i så mange sammenhenger når det gjelder deg. Har du møtt henne? Har dere snakket? Ja, et par ganger. Hun er helt på alle i bandet, og hun er veldig snill. Hun er bare en kvinne som virker som hun er veldig glad i musikk, og når hun finner noe hun liker, så liker hun å gå på konsertene, og det synes jeg er veldig, veldig kult. Vi var først og så oss altså første gang vi spilte i LA, da var det liksom, oi, Katy Perry kommer, og så kom hun igjen da, nå sist hun var der, så hun er tydeligvis veldig fan av Aurora, så det var veldig, veldig gøy. Det er gøy da. Det er kjekt. Men i denne sosiale medieverden så er jo alle muligheter til å vise hvordan en er fan og sånt. Hvor godt følger du med hvordan folk liker eller ikke liker Aurora på den delen på nettet? Nei, ikke så veldig godt, egentlig. Jeg synes det er så kjedelig. Jeg er blitt veldig dårlig til Jeg var veldig flink til å svare folk før, sånn kommentarer og sånn. Men på min side så er jo folk stort sett veldig, veldig snille. For da er det jo inn på min side for en grunn. Men ellers, altså folk er jo folk. Ja. Jeg har ikke lest så mye egentlig. Men jeg antar at det er litt av hvert av rare ting folk skal gjøre, siden jeg er jo ikke helt A4 på ting jeg gjør. Og da er jo man alltid doomed i denne verden. Men du hører så du har liksom, på tross av på en måte alt det som har gått egentlig nok så fort det blitt veldig stort, så høres du når du snakker med meg nå, som om du liksom, ok, dette har jeg kontroll på. Ja, kanskje litt. Altså mer enn jeg trodde jeg skulle ha. Jeg har jo fritt ut litt på noen ting før, siden det handlet veldig fort, og det begynte jo når jeg var 16. Jeg husker jeg reiste alene til Tyskland og møtte et plateselskap når jeg var 17, og da var det var veldig rart. Men nå har jeg vet ikke. Jeg er mer rolig enn det jeg skulle tro jeg var, egentlig. Og så har du alltid vært veldig flink til å fokusere, og på en måte, altså, det er jo mange ting som kan lede en litt vekk fra liksom, det å faktisk jobbe med musikk, men Aurora er alltid liksom, fokusert på det å skrive låter, og sitte alltid og notere, og sitte for seg selv og skrive, og det synes jeg er ganske imponerende, liksom, at du klarer å faktisk fokusere og være kreativ da. Hvor viktig er det da å ha sånne folk som Odd Martin som utstråler en slags trygghet og ikke sitte og mase på deg om alt mulig? Kjempeviktig. Odd Martin er veldig god å ha på tur. Og i studio og alt. For han er veldig sånn... Du vet når man ikke helt klarer helt å sette ord på hva man føler, men man har kanskje en litt tung dag, så er Odd Martin veldig flink til å klappe deg litt på ryggen. Veldig sånn flink på kontakt, som kan være veldig, veldig viktig plutselig noen dager. Og det er veldig, veldig kjekt. Og Martin er veldig... Han tar jo veldig godt vare på meg. Han er jo som en storebror, på en måte. Ja, men venn, eller jeg vet ikke, det er rart å si storebror. Ja, men man er så mye sammen, sant? Og av og til så er vi helt uenige, og av og til så er vi veldig enige. Jo, men det er det som er bra. Det er deilig å vite at vi kan krangle, og begge to har alltid rett, tror vi alltid selv. Ja. Og så finner vi ut av det
på av og til en litt uelegant måte, av og til veldig sånn smooth. Men det fint. Det er fint å være så glad i noen som jeg kan være så frustrert på. Det kjempefint. Det ekte, og det veldig deilig. Ok, han som en slags storebror, men ellers er jo du storesøstre, er det 2? Ja, 2. Ja, og de er også involvert i Aurora, på hva måte? Ja, altså, jeg har 2 storesøstre, som sagt, Victoria og Miranda. Miranda er den eldste, og hun er make-up-artist. Og når man er en artist i denne verden, så er det så mye sånn sminke og på fotoshoot og sånn. Det kan jo ta kjempelang tid. Så skal de ha masse ting på øynene dine, og jeg liker ikke det. Jeg synes jeg ser ut som en koala-bjørn. Men derfor er Miranda så flink, for hun er så flink til å høre etter, og ikke høre på de som jobber for magasinet, men å høre på meg. Og så er det veldig trygt, for det er rart å bli sminket. Å ha noen ta på fjeset ditt i en time, eller en halvtime. Så det er så deilig at det er Miranda. Og så er hun verdens beste store søster da. Så det er jo det er veldig kjekt å ha henne med på alle TV-opptredener og musikkvideoer og fotoshooter og sånn. Og så er Victoria, den mellomste av oss, en designer. Og hun lager klær til de største TV-showene og til alle musikkvideoene. Ellers så bare setter jeg sammen. Jeg liker å klippe opp ting. Ja, er det noe du har på deg nå, så du har på seg klippet selv? Ja, disse er sokker. Jeg liker å ha dem på armene. Fordi da slipper man på seg genser, men det er kanskje litt for kaldt å bare på seg topp. Man kan finne en ting imellom. Har du fast sendeantrekk, eller skifter du mye fra kveld til kveld? Jeg skifter mye fra kveld til kveld. Det er egentlig ganske slitsomt. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det. Jeg tror jeg aldri sett deg i det samme. Nei, jeg burde egentlig begynne med det, for det er jo... Nei, men jeg hadde følt meg så teit. Det er akkurat som at jeg klarer ikke helt å opptre på samme venue 2 ganger på rad heller. For i første kvelden så vet jeg at jeg har en sjanse til her i morgen. Sånn inni deg føler at du har det. Og det er på en måte det samme med hvordan jeg ser ut. At jeg må føle meg ny hver dag, på en måte. For jeg er jo ny hver dag. Ny dag, nye muligheter. Hvordan skal folk oppleve Aurora på scenen i kveld? Hva kan vi forvente av konserten? Jeg har ikke flammer, eller Ingen konfetti. Ikke bakgrunnsdansere. Ingen sånne ting. Men jeg har Selma og Alf og Magnus og Martin som står bak meg. Og så har jeg meg selv. Det blir altså musikk. Bandet mitt er veldig, altså alle har sin måte å spille på, og sine bevegelser. Og jeg har jo masse som skjer overalt. Nei, hva kan jeg forvente da? Vi er bare sånn som vi er, vi. Ja, vi har jo spilt masse i sommer, så vi har jo på en måte... Ja, utviklet oss i hvert fall. Ja, fått gjort en del, og det skal bli et bra sett, tror jeg. Ja, litt mer stabilt. Litt mindre... Hva er det motsatte av stabilt? Ustabilt. Ja, det er stabilt. Det er godt. Vi stoler på det. Men er det noe nytt på gang bak kulissene, så gjerne av ny musikk, nye låter? Har du fått lagt noe oppi denne perioden? Altså, jeg skriver jo hele tiden, men så er det også veldig... Jeg har begynt veldig å like å skrive, spesielt med Odd Martin, Magnus og av og til, og så ofte begge 2. Men til nå har det egentlig vært mye sånn eller ikke tulleskriving, men mer sånn skrive bare fordi man vil være kreativ, ikke med et mål om å skrive noe som er veldig, veldig bra. Nei, man går inn og koser seg i studio. For å få ut alt det man trenger å få ut når man er for mye er på tur og sånn. Men jeg har jo lyst til å dra de begge 2 i studio. Og både skrive og spille inn demoer jeg har, og få tilbakemelding på ting. Det er jo en utfordring å spille så mye som vi gjør, pluss at vi skal være i studio og sånn, så vi prøver så mye vi kan å få tid. Ja, stort sett når vi har fri, så er det jo, enten så er Odd Martin er jo i studio hver dag han er fri, nesten, med meg og seg selv og andre artister og andre prosjekter. Jeg tror han hadde dødd om han ikke hadde fått lov til å være kreativ. Men har du har ikke lagt deg selv helt under karrieren på is, alltid på seg. Blir det noen mer Odd Martin-musikk? Ja, det gjør det jo, men jeg må ikke stresse helt med det heller. Altså, det må ikke tvinges fram akkurat det der. Det skal være et overskuddsprosjekt, sånn at vi får se.
Kanskje skrive en låt med Aurora, da? Kanskje? Jeg har jo kjempelyst. Ja. Jeg har jo spurt Ole Martin 1000 ganger om å... Ok, ikke 1000, men kanskje 3. Ja. Om han får lov til å... Om jeg kan få lov til å ha han med på en duett på neste plate. Nå er det bra, Jan Martin. Ja, det har vært gøy. Ja, jeg har lyst. Så det hadde vært veldig gøy, Ja. for det er jo... Man merker jo at Jan Martin er jo ikke en backing-vokal. Han er en frontvokal. Og det er så spesielt å synge, og så bli støttet med en til frontvokal, som er så spesiell og særegen. Det er ikke så ofte du hører det. To sterke vokaler i lag, og det er så spesielt. Altså, jeg er så flink også til å følge min rytme, men likevel ikke... Ja, nei, det er veldig... Jeg har veldig lyst til å gjøre en duett. Ja, det må skje, Odd Martin. Dette må skje. Og en annen ting... Nå er det gjort. Nå er det gjort. Får du vist noe av Haugalandet mens du er her i det hele tatt? Jeg hadde en liten, når vi kjørte fra Helganes, så hadde jeg en liten sånn sightseeing. Viste Avaldsnes Kjerke og Oasen Storsenter. Hva mer? Du viste oss... Sybutikken til Anne Grete. Og den fine broen. Ja. Møbelbutikken, Rosa Elefant, som nå heter Jysk. Nei, Ja. eller noe sånt. Rosa Elefant. Bra det var. Ja, litt sånn. Ja. Alt det du har vist nå, så har du ikke vist den Aksnesstrand nå. Den som du var oppkalt etter. Hæ? Er det en Aksnes. Aksnesstrand? Det heter ikke om engang. Jo, det er jo en strand her som heter Aksnesstrand nå. Der skal jeg ligge meg i natt. Følg veien videre opp mot Spannhelgeland. Fra Nordheim videre, og så rett til venstre, så er du der på Karmøys fastlandssida. Jeg visste jeg likte Haugesund. Det var noe. Ja. Ha en fantastisk konsert i Ja, kveld. Vi du gleder har oss til å høre. Og skal vi spille den sangen som heter I Went Too Far? Og hvor Ja. gammel var du når du begynte å skrive den? Jeg var 9. Jeg skrev refrenget, så la jeg den på is i en del år. Og så fortsatte jeg.